Nå må vi se hvordan vannet renner, særlig på asfalt nedover bakken her, så er det klart det i dag. Det er ikke lenge før vi skal ha første bil av gårde. Og det ser ut som vi har en bil i løypa. Og Rune Tiseth. Har ikke så veldig god sikt ned til området, men vi skal se om det dukker opp. Gjør det på, ja, 72,84. 72,84, hvor godt det er i dag, det er ikke godt å si. Og som sagt så er det vanskelige forhold i traseen. Vi kjører i gang med 15,42, ja. Og er en del av løypa med gode gamle Volvo PV her. Jeg kjører her. Og gjør, ja, han gjør en bedre tid. 46,01 ved andre. Varitet med det altså. 70,80 og varitet med det etter to vi kjørte karer. Ny mann i løypa. Det er Finn Gilleraugen i sin meget strøkende Opel Corsa. Ja. Vi ser hva Finn kan få til i dag da, på det våte føret. Vi starter med 6.32. Det er ikke moro å være funksjonær heller i dag. Han gjør 19.60. 19.60. Og det er svakest av de som har kjørt det nå. Så en klarsignal, eller vi må kjøre grønn bil nå, det vet jeg ikke helt. Men jeg tror kanskje vi kan kjøre det. Da går det. Vi får se. Svein Brekke som er i løypa, 12,97 gjør han. Så er det Angar Bakken fra Valdres. Han gjør 13,23, tar en andre tid ved første passering. Bakken gjør det. Har andre tiden foreløpig etter Svein Brekke her. Og det Brekke 40,28 dere. Og burde snart være på vei oppover igjen. Ikke får noe vannblanding nedi her. Og gjør 62,76. Legger seg inn på en andre tid med det. Nå er det Kjell Arne Hansen som er i løypa fra arrangørklubben i sin Volvo S40 Evo. Gjør 12,42. Har grepet om bestetid ved første passering på 12,42. Ja, da er han i støtet nå. altså. Går det på... Under nummer 40 helst nå da. Ja, tre her med 9. Da går han i tet med det. Det er satt med 6,59 her i løpet. Han gjør 12,91, tar andre tiden. 12,91 gjør han. Tar andre tiden med det, Kenneth. Ja, i sin Ford Sierra Cosworth. Er på vei nedover i løpet. Passering da. 1,49 og den andre tid. Da går vi
til Robin Slottkjær I Borg Fjesta, Grenland. Gruppen 86 gjør han. Vi klarer 67-01. Det ble ikke noe kanontid det. 67-01 på Robin Slottkjær. Vi har en med EL Mazda da. Kjetil Steinboll I EL Mazda. RX2 I løpet av dere. Ja. Han gjør 15.89, det for svagt. 15.89 blir for svagt her I Kjetil Deinbold. Gjør det! Selv om det bra snær I din Mazda, så dette ikke bra nok. 15.89 I åpning altså. Nedre del med sin Mazda, hvis den ikke har noen tekniske problemer. En svak åpning og en svak andre tid også, 46-14. Da tror jeg Fredrik Rolig Magnussen igjen får fokus ifra Hønefoss stakk av gårde. Det synes jeg var en liten takk. Klokka kommer langt ut og vært her. 62, det ikke så gjerne åpning der. Hønefoss kjører da. I nedre del av øypa nå. På vei oppover igjen. Modal I gang. Ja, da prøver vi å slå sin klubbkamerat her. Det gjør han ikke. 14-13 gjør han. Det var en svak åpning her av... Almodal klarer ikke Magnussens åpning på 12.62 her. Nei. Det enkelt å føre som kvist for å våte føre og gjøre det veldig bra. Modalen sikker. Så hadde Magnussen 38-36 I andre passering. Vi ser hva Modalen forteller, om han fyrer på skikkelig. Nei, det gjør han ikke. Han gjør det. Det Magnussen da, fra Hønefoss, som tar grepet I klasse 6, nasjonal 2,4 liter altså. Klasse 7, nasjonal over 2,4. Starten med 704, Kjetil Amundsen fra Eiker som I løpet av. Gjør han 1456 til Volvo 240. Syvfemten, Øyvind Hoff, NRK Nord Uvdal I løpet av. Hoff og har tid til Kjetil her han har en ny passering på 45-47 hva klarer Hoff her nå da jeg jobber I sin Volvo S40 Evo det vil være et andre passering hvert øyeblikk her nå ja, kom her Det
Det er litt løsning.
Thank you.
Bjørn.
Thank you.
Yeah.